Jeg har flere favorittbøker. Det kan være for eksempel Vandre med vers av Haldis Moren Mjøsaas, eller Sommerboken av Tove Jansson. Hva det er som gjør en bok til en favorittbok for meg, det kan nok variere. Det som er felles for det er nok det at det er bøker som jeg på en eller annen måte ikke blir ferdig med. Bøker jeg kommer tilbake til, og kanskje også leser da på nytt. Nå har jeg fått en ny favorittbok, og det er denne her. Livet illustrert av Lisa Aisato. Og det synes jeg er en fantastisk fin bok. Vakkert illustrert av Lisa Aisato, og den handler om livet. Boka, den finnes også i BookBytes.